Heisan, folkens! Her er jeg igjen! Jeg har bare lyst til å kjapt takke Meraki Studio for nyfiksa håret mitt. I love that frissa salong, så thank you so much. Nå er jeg klar for Halloween! Du er gammel nok til å se på denne videoen her, hvis du husker den sangen. Denne videoen her er en inspirasjon fra Agnete. Ikke at hun har laget en video som dette, tror jeg. Men jeg tok og hadde et maraton med Agnete sine videoer for noen dager tilbake, og innså en ting. Agnete er jo en av disse personene her på norsk YouTube som er kvalifisert til alle. Agnete er en jente som alle kan se på. Og når du er barnevennlig på den måten, så får du jo også barnevennlige reklamer. Etter hvert som jeg så på videoen hennes, så innså jeg at det er barnereklamer på alle videoene hennes. Noen av de var litt grann rare. Så det vi skal gjøre i dag, er at vi skal gi Agnete litt views. Jeg skal gå gjennom litt av kanalen hennes for å se om det popper opp noen av de merkelige barnereklamene som det de gjorde da jeg satt og så på videoen hennes. Så kan vi se på de sammen og drøfte litt hva faen er det her for noe. Barnerelatert innhold som barne-tv, NRK Super og alt det her, det har blitt så sykt pedagogisk i forhold til da jeg var liten. Hvor det fantes hattifnatter som skulle komme og drepe deg, og ikke sant? Og Dora the Explorer som var en jente som kunne gjøre hva hun ville, og det var veldig mye sånn, ja, som hvis det hadde, hvis de barneprogrammene hadde kommet den dag i dag, så hadde barnevernet grepet inn og bare, dette kan ikke barn se på! Min generasjon turned out great. Kanskje det er derfor vi er så rare, fordi vi viser at du så på så mye fakka barneprogrammer. Men i hvert fall, vi skal se litt på Agnete sine barnereklamer. Og så skal vi også drodde oss litt gjennom YouTube og se om vi finner noen andre barnereklamer som er litt grann spesielle. Da kan vi egentlig bare begynne med hennes nyeste video da. Ja, der var det jo ingen barnereklamer, ja. Men i faen... En ting som jeg er veldig kjent for, det er at jeg planlegger veldig godt videoene mine. Her forbruk. Ja, er det fordi jeg har sett videoene? Det har jeg tatt. Her forbruk er hjertelig. Men... Her forbruk er... Men i... Her forbruk er hjertelig. Ja. Her forbruk er hjertelig. Hei, hei, ja. Her forbruk er hjertelig. Brats, her må det være noe. Her forbruk er... Men... Her forbruk er hjertelig. Jeg gjetter at det neste du sier er, hei folka! Så gjorde hun jo ikke det akkurat der. Og så knuser vi litt glass. Det er en ting jeg lurer på. Hvorfor er jeg så dum i hodet? Nå har jeg liksom fått til et bra set opp her, og jeg... Ingenting som går min vei. Jeg kan ikke røre meg, for da får jeg glass på. Ok, men jeg har tøffler. Så de må jeg løpe her. Åh, fy faen, det er jo bort hit, jo. Jeg lurer egentlig på om naboene noen ganger blir bekymret for meg. Jeg tviler egentlig, jeg tror de hater meg, for jeg spiller så høy musikk hele tiden. Men ok, det var en av mine favorittglass, og de gjorde litt vått. Ting går ikke så bra akkurat nå, men det gjør de aldri rundt meg. Så da bare fortsetter vi. Her folk er forbruket. Ja, ok, men da tenker jeg at vi hopper og driter i Agnete sin kanal. Åh, sånn her er så kleint. Er det bare jeg som blir freaked out at små barn har såpass voksne stemmer? Altså, jeg skjønner jo at det er voiceover, men altså, do you get the drill? Men jeg savner litt mer i de reklamene der, kjøp den nye bilen her! Og så står det sånn kjempeliten skrift, absolutt alle dere lys og batterier selges separat. Det er litt den jeg ville se. Alt dette her kommer litt hit. Men når du kjøper pakken, så er det bare den lille bilen her som følger med, alt andre selges separat. Her var det sånn. En sommerkrem eller en giss. Giss? Sier de giss? Som Anders Baga. En sommerkrem eller en giss. Det lukter som... Åja. Kyss, ja. Det lukter som giss. Giss. Æsj. Er det noen som bryr seg minst om såpe? Og hygiene så er det barn. Du tenker jo ikke... Sterilitet. Kan en annen del tenke steriliteten når de ser på barn, men det er ikke det jeg mente. Barn og såpe er ingen god reklame, fordi at du tenker ikke renhet når du tenker et barn, for barn leker i dritt, og barn er skittende. Jeg tenker sånn sykehus, tannlegesenter, sånne til, det kunne ha solgt såpe, jeg tenker. Reklame for barn, her kommer voldelig Ole opp, ja. Hadde jeg gått og sett meg et speil og sett ut som en baby, så hadde jeg for faen ikke hatt den reaksjonen. Jeg hadde antageligvis gått og hengt meg nærmeste garasje og tenkt, hva i helvete? Den her er så teit. Hva i helvete?
Altså når de bruker babyer, eller når de bruker liksom animert... Altså det er jo gøy liksom. Men fungerer det som det de reklamerer for? Det er litt sånn smart å lage sånn fucka greier, og så bare sånn dele folk til videre og sånn, ikke sant? Jeg kan forstå det, men hva som kommer opp med disse ideene her? Det er jo de samme som sitter og skriver skrekkfilm. De der du tenker på bare sånn, hvem er forfatteren av denne manusstykket her? Hvem faen er du, og hva slags problemer er du har? Blir litt samme greier, føler jeg. Blir litt urolig, får litt diaré, kjenner jeg. Blir litt redd. Men altså jeg tenker Kitty Cat, hva har det med barn å gjøre? Til dere som ser på nå, som har yngre søsken. Fordi jeg husker at det har vært masse sånn oppstyr om at alle barneleker, sånn som Barbie og sånn, alle er så tynne og slanke og høye. Og at det liksom skulle bety at da var de pene og sånn. Hvordan er de lekene nå? Har de på en måte utfordret formene litt og gjort de litt annerledes? Eller er det fremdeles sånn? Finnes det tjukke Barbier nå liksom? Men jeg husker jeg var stor fan av Betty Spaghetti da jeg var liten. Og jeg hadde aldri en, men alle vennene mine hadde en. Og jeg husker jo at jeg sa at jeg hadde Betty Spaghetti, men at jeg glemte den hjemme og sånn, men jeg hadde ikke det, men jeg hadde veldig lyst på det. Å, herregud, for et fjes! Se det fjesene! Hun skal være på Halloween! Enten så er hun dritglad, eller så er hun superbitter fordi hun ikke fikk betalt for det her. Dette er fosterbroren min veldig glad i, han elsker Paw Patrol. But then it costs $5,000 extra. Hva sa jeg? Hva sa jeg? Hør hvor fort de sier det på slutten. Drømmer du om hele denne pakka her til den prisen som faktisk står på skjermen? Synd for deg, fordi alt selger seg bare. Hele reklamen går sånn. Pa-cha. End. Det var en søt reklame, men... Åh, jeg hater Dora the Explorer. Hun er så sykt teit, og hun er så creepy. Realism to structurism. Så må barn bry seg om det. Hadde jeg bare kjenner det at jeg i en alder av 25 hadde jo mer digget å sitte og klemt på denne greia her i stedet for å tegne. What a mess. Don't worry, the solution is... What a mess. Jeg orker ikke. Jeg må se det igjen. What a mess. Don't worry. Det ser jo heller ut som hun står klart for å ta til doggystyle. Åh, rigger ikke! What a mess! Jeg hater brittisk. When playtime gets messy! Hvis vi sier det sånn som vår kjære Morten Hegseth sier, så kan vi jo konkludere med at barnereklamer nå er litt mer kreative. De har litt mer å by på enn da jeg var liten. Og takk Gud for det, for det begynner å bli noen år siden. Og jeg synes jo at det er bra. Jeg bare synes, altså, enkelte av reklamene synes jeg er forkastelige. Altså, jeg... Selvstøy bare, altså. Altså, jeg kommer ikke over akkurat det greiene der. Men det var i hvert fall videoen. Hvis dere vil ha en del 2, så skal jeg forberede meg litt bedre enn jeg gjorde nå. Jeg hadde fingeren på magnetet, og det funket ikke, så da vet jeg det. Kommer sikkert til å komme masse Paw Patrol-reklame på Agnes sin kanal nå, etter jeg har skrudd av kamera, men det får være. Husk å trykk på bjella, fordi YouTube er litt sånn rart for tiden, at ikke det kommer alltid opp videoer i feeden og sånn. Så husk å trykk på bjella, så får dere med dere hver eneste gang jeg legger ut en video. Jeg håper dere likte videoen, hvis dere gjorde det, så gikk den. Tommel opp, snakkes vi i neste video.